Hallo og velkommen til en ny video her på min kanal. Ok folkens, denne teorien her den sykeste, men også den mest triste. Det mange teorier som sier at Nemo i filmen aldri eksisterte. Marlin, som Nemos far, har egentlig bare alltid forestilt seg sønnen som en måte å takle tapet av kona og barna. Oppdrag Nemo begynner med en forferdelig scene der en barracuda angriper Marlin, kona og eggene. Her ser vi jo at det eneste overlevende Marlin selv og et egg som han ifølge teoriene bare innbiller seg. Og det egget får jo da navnet Nemo. I starten syntes jeg dette hørtes helt latterlig ut, men etter jeg gjorde en del research, så begynte jeg faktisk å tro at dette kunne være sant. Ordet Nemo jo latinsk og betyr ingen. Så Disney forteller jo da bokstavlig talt til publikum at vi har en film som heter Finding Nemo, eller da Finding Nobody. Fordi Nemo betyr ingen. Dory jo bestevennen til Marlin i filmen, og jeg tror faktisk at det ikke uten grunn. Fordi i filmen ser vi jo at Dory lider av hukommelsestap, så hun husker ikke at Nemo borte. De to jo da bestevenner, fordi at begge tror at Nemo eksisterer, noe han da tydeligvis ikke gjør. Så ifølge mange teorier det da bare Marlin som går igjennom de fem stegene av sorg, fordi han har mistet familien sin. Den første jo da fornektelse, at han vil ikke at sønnen skal gå på skolen, fordi han tror ikke det trygt. Nummer to sinne. Han blir sint på Nemo når Nemo gjør noe som ute av hans kontroll. Nummer tre forhandlinger. Han avtaler med en reisekammerat som har hukommelsestap for å prøve å finne sønnen sin. Nummer fire fortvilelse, fordi han ser at Nemo blir spylt ned i avløpet. Og nummer fem aksept, at Marlin lærer på slutten av filmen å gi slipp og la Nemo gjøre som han selv vil. Hva tenker dere om denne teorien? Gjerne skriv i kommentarfeltet nedenfor. Og ikke glem å abonnere og legge en like, da blir jeg kjempeglad. Og så snakkes vi i neste video. Ha det bra!